Delprøve 3. Referat. Du får nå høre et intervju. Du får høre intervjuet 2 ganger. Etterpå skriver du et sammenhengende referat av det personen sier. Momentene nedenfor skal innarbeides i referatet. Tid 45 minutter. Du får 1 minutt til å lese gjennom momentene før intervjuet spilles. Kirkens SOS. Intervju med Kåre Dag Mangersnes. Du får nå høre et intervju med Kåre Dag Mangersnes, som er organisasjonssekretær i Kirkens SOS. Så har vi fått besøk av Kåre Dag Mangersnes. Du er organisasjonssekretær i Kirkens SOS. Hva slags organisasjon er det? Kirkens SOS er en organisasjon som tilbyr krisehjelp for mennesker som har det vondt og vanskelig akutt. Vi har en krisetelefon som er åpen 24 timer i døgnet, hvor mennesker som da har det vanskelig kan henvende seg for å få noen å prate med. Vi har også en internettjeneste, hvor man kan skrive meldinger via internett, og som da blir besvart i løpet av 24 timer. Vi skal komme tilbake til detaljene i hva dere driver med, men kan du ikke først gi oss et bilde av Kirkens SOS som organisasjon, altså hvor stor den er og så videre? Kirkens SOS har 13 sentre rundt omkring i Norge. Det er en organisasjon som i stor grad er drevet av frivillige. Det vil si at man har noen fast ansatte, men selve telefontjenesten og nettjenesten er drevet av frivillige. Så vi har en ca. 1100 frivillige som da går i en vaktturnus, hvor de sitter og svarer på telefon både på dagtid og kveldstid og nattestid. Hvordan ser arbeidsdagen ut for en som sitter og svarer på alle disse telefonene og henvendelsene? De frivillige medarbeiderne går inn i en turnus som de fleste plasser tilsier at de skal jobbe 2 ganger i måneden, pluss at de da skal ha veiledning. De aller fleste plassene så har de også nattåpent. Det betyr at medarbeiderne da også må ta en nattevakt cirka annenhver måned de plassene de har det. Dette koster vel en god del penger. Hvordan finansieres Kirkens SOS? Den finansieres delvis over statsbudsjettet med midler vi får fra staten, og så må de enkelte lokale sentrene jobbe ganske mye for å skaffe seg midler lokalt. Det være seg fra kommuner og fylker og helseforetak, men også fra frivillige givere og næringsliv. Så det er en ganske tøff jobb med å få budsjettene til å gå rundt. Hva slags kvalifikasjoner har folk som sitter i Kirkens SOS for å svare på de mange spørsmålene dere får? Vi sier at den viktigste kvalifikasjonen man kan ha er å være et medmenneske. Men i tillegg så har de gått gjennom et opplæringskurs på 40 timer,
der de lærer å forholde seg til mennesker som er i krise, hvordan man skal gjennomføre en samtale, passe på at man ikke nødvendigvis bruker seg selv så mye, men at man blir flink til å lytte. Og man har også et hovedfokus på å lære seg møte med mennesker som er selvmordstruet. For selvmordet er en av de tingene vi jobber aller mest med, at Kirkens SOS skal være en plass der mennesker kan ringe hvis de føler at de har lyst til å ta sitt eget liv. Dere har vel sikkert en form for statistikk over de som tar kontakt med dere. Hvem er det som tar kontakt med Kirkens SOS? Det er, for det første er det veldig mange. I fjor hadde vi 144 000 henvendelser, og de dreier seg om veldig mange forskjellige ting. Mange som ringer inn er ensomme. En god del er også deprimert, opplever livet som vondt og vanskelig. Cirka 6000 samtaler dreide seg om mennesker som hadde ønsker eller lyst til å ta sitt eget liv. Så det er enormt mye forskjellig. Hva med alder og kjønn? Er det en fordeling der? Det er flere kvinner enn menn som ringer inn. Hovedtyngden er godt voksne, det vil si over 40 år. Vi har også en god del yngre, men der har vi sett at når vi begynte med en internettjeneste, så fikk vi i mye større grad kontakt med unge mennesker. Kirkens SOS, ja. Er det slik at du må avlegge et trosløfte for å ta kontakt med dere? Overhodet ikke. For vi er en tjeneste som er åpen for alle. Våre medarbeidere kan også snakke om tro, men de er pålagt å ikke ta det opp først. Hvis den som ringer inn ønsker å prate om det, så er våre medarbeidere klare for å snakke om det, men det skal være på innringers eget initiativ. Hvordan ser fremtiden ut for Kirkens SOS? Økonomi er alltid en utfordring i en frivillig organisasjon. Og for oss er den nå spesielt krevende. Vi håper at vi kan fortsette med det arbeidet vi gjør, og vi ser at behovet for oss, det er enormt, og det vokser. Vi har i år mottatt flere henvendelser enn i fjor. Og vi jobber kontinuerlig med det med å sikre den økonomiske driften. Men vi vet ikke. Vi ser at neste år så er det en del økonomiske hull som vi håper vi klarer å tette i løpet av året. Så vi håper at vi finner noen rike tanter eller onkler som kan bidra med litt, sånn at vi kan fortsette å arbeide. Lykke til med økonomien, og lykke til med arbeidet. Takk. Nå spilles intervjuet en gang til. Så har vi fått besøk av Kåre Dag Mangersnes. Du er organisasjonssekretær i Kirkens SOS. Hva slags organisasjon er det? Kirkens SOS er en organisasjon som tilbyr krisehjelp for mennesker som har det vondt og vanskelig akutt. Vi har en krisetelefon som er åpen 24 timer i døgnet, hvor mennesker som da har det vanskelig kan henvende seg for å få noen å prate med. Vi har også en internettjeneste, hvor man kan skrive meldinger via internett, og som da blir besvart i løpet av 24 timer. Vi skal komme tilbake til detaljene i hva dere driver med, men kan du ikke først gi oss et bilde av Kirkens SOS som organisasjon, altså hvor stor den er og så videre? Kirkens SOS har 13 sentre rundt omkring i Norge. Det er en organisasjon som i stor grad er drevet av frivillige. Det vil si at man har noen fast ansatte, men selve telefontjenesten og nettjenesten er drevet av frivillige. Så vi har ca. 1100 frivillige som da går i en vaktturnus, hvor de sitter og svarer på telefon både på dagtid og kveldstid og nattestid.
Hvordan ser arbeidsdagen ut for en som sitter og svarer på alle disse telefonene og henvendelsene? De frivillige medarbeiderne går inn i en turnus som de fleste plasser tilsier at de skal jobbe 2 ganger i måneden, pluss at de da skal ha veiledning. De aller fleste plassene så har de også nattåpent. Det betyr at medarbeiderne da også må ta en nattevakt cirka annenhver måned de plassene de har det. Dette koster vel en god del penger. Hvordan finansieres Kirkens SOS? Den finansieres delvis over statsbudsjettet med midler vi får fra staten, og så må de enkelte lokale sentrene jobbe ganske mye for å skaffe seg midler lokalt. Det være seg fra kommuner og fylker og helseforetak, men også fra frivillige givere og næringsliv. Så det er en ganske tøff jobb med å få budsjettene til å gå rundt. Hva slags kvalifikasjoner har folk som sitter i Kirkens SOS for å svare på de mange spørsmålene dere får? Vi sier at den viktigste kvalifikasjonen man kan ha er å være et medmenneske. Men i tillegg så har de gått gjennom et opplæringskurs på 40 timer, der de lærer å forholde seg til mennesker som er i krise, hvordan man skal gjennomføre en samtale, passe på at man ikke nødvendigvis bruker seg selv så mye, men at man blir flink til å lytte. Og man har også et hovedfokus på å lære seg møte med mennesker som er selvmordstruet. For selvmord er en av de tingene vi jobber aller mest med, at Kirkens SOS skal være en plass der mennesker kan ringe hvis de føler at de har lyst til å ta sitt eget liv. Dere har vel sikkert en form for statistikk over de som tar kontakt med dere. Hvem er det som tar kontakt med Kirkens SOS? Det er, for det første er det veldig mange. I fjor hadde vi 144 000 henvendelser. Og de dreier seg om veldig mange forskjellige ting. Mange som ringer inn er ensomme. En god del er også deprimert, opplever livet som vondt og vanskelig. En cirka 6 000 samtaler dreide seg om mennesker som hadde ønsker eller lyst til å ta sitt eget liv. Så det er enormt mye forskjellig. Hva med alder og kjønn? Er det en fordeling der? Det er flere kvinner enn menn som ringer inn. Hovedtyngden er godt voksne, det vil si over 40 år. Vi har også en god del yngre, men der har vi sett at når vi begynte med en internettjeneste, så fikk vi i mye større grad kontakt med unge mennesker. Kirkens SOS, ja. Er det slik at du må avlegge et trosløfte for å ta kontakt med dere? Overhodet ikke. For vi er en tjeneste som er åpen for alle. Våre medarbeidere kan også snakke om tro, men de er pålagt å ikke ta det opp først. Hvis den som ringer inn ønsker å prate om det, så er våre medarbeidere klare for å snakke om det, men det skal være på innringers eget initiativ. Hvordan ser fremtiden ut for Kirkens SOS? Økonomi er alltid en utfordring i en frivillig organisasjon. Og for oss er den nå spesielt krevende. Vi håper at vi kan fortsette med det arbeidet vi gjør, og vi ser at behovet for oss, det er enormt, og det vokser. Vi har i år mottatt flere henvendelser enn i fjor, og vi jobber kontinuerlig med det med å sikre den økonomiske driften. Men vi vet ikke. Vi ser at neste år så er det en del økonomiske hull, som vi håper vi klarer å tette i løpet av året. Så vi håper at vi finner noen rike tanter eller onkler som kan bidra med litt, sånn at vi kan fortsette å arbeide. Lykke til med økonomien, og lykke til med arbeidet. Takk.